En på Kim Eda skulle ut til hekse kjøtten. Kim skulle inn på. Jeg skal spille sesong, så det blir gøy. Skriv i direkte chatten hvem du er. Hei, jeg fant meg sammen. Legend. Zlatan. Og Boateng. Ey! Da har jeg sånn en masse kortal. Det kan du huske her, ingen kort, som jeg har tenkt. Jeg får det på Twitter. Jeg får ja. Nå skår. Machine. Figuro. Valencia. En su cerco. Jesus. Boateng. Hva? Oh.
Did. Oh, han har blivit. Så. Så det ska nu. I have no. Oh. Pogba. Oh, it's not Pogba. Oh, I'm scared. That's not a Pogba. Pogba, what are you doing next to me? It's an AQ court, so I have to choose a game. That's better. Ah. Wait a little longer, Tito. Ach, das ist nicht. Das ist nicht hier, weil das hat mir den Stung alles in den Skull. Okay, dann war das nicht. Mach die ab. Mach die ab. Da war es nicht viel. Nei, det var litt skilt. Jeg tror at det var kongen min. Du var jo 8 rater på til neste season. Skal det være bedre? Ja. Og han begynte. Og jeg skulle se. Dessverre avslutter.